jackpot I V76-spillet, du dyktig og eller heldig, så kan du stikke av med 3 millioner kroner når du uansett, Espen, skal ut en million ekstra til alle som får 7 rette. Ja, ingen som kom til mål sist onsdag, og da ekstra penger I potten nå, så det jo alltid spennende. Ja. Spillemessig så skal vi gå gjennom løpene, og vi begynner I innledningen med et monterløp, Espen, hvor vi har fått et par strykninger. 3 My Lucifer, 4 CC Princess, og så har vi 2 Garfields Prince, da en utgang for deg med Kristine Kvasnes på ryggen. Hvor nær det at du lanserer dette som en banker? Ja, det noen andre gode monterester her også, men jeg synes at nummer 2 Garfields Prince, som holdt unna så vidt det var da, sist da for Juli Kana etter en 12,5 åpning der, ble dempet litt andre 500 meter nå. Det holder så vidt det for Garfield Sprints, men jeg synes likevel utifra forutsetningen her, spor 2, Kvasnes I salen, har vist bra form, så det en utgangshest for meg, men andre hester som også bør på Arne med 6, eller hvis Mr. Brown har vært god I Monté hele tiden, 9 Ader Sleipner jo ordentlig bra den også, og helt klart interessant I løpet. Thibaut Blachans skuffet kanskje litt sist, men kommer tilbake til en liten pause nå, og også en hest som skal regnes her. Kanskje også nummer 8 Juli Kana, som da ble så vidt slått av Garfield Sprints sist. Men utenfor forutsetningene, spor 2, rask ut. Garfield Sprints kommer til å lede lenger, I hvert fall jeg ganske sikker på. Ja. Da går vi kjapt videre til den andre avdelingen I spillet vi Espen, og når det gjelder 5 Faks Blesen I den nest siste starten, så møtte den blant annet da, 3 MO Hercules, men vi skal se på innsatsen sist fra Faks Blesen. Ja, for dette et åpent løp for meg. Det mange hester som usikre og som kan galoppere. Vi kan se på Faksblesen sist, hvor den går veldig fint til å begynne med, men inn I den første svingen så ser vi Herman Tvedt der, går ut til høyre og galopperer I den første svingen her, kommer ned I trav litt, og så blir det en ny galopp der, og taper jo masse på det her Faksblesen. Går likevel et veldig bra løp, og blir fjerde da, I et løp hvor det noe din vinner. Feilfritt det helt klart en soleklar seierskandidat, men så det dette, går den feilfritt. 2 Mesfaksen, kan vi også si det samme om, står jo perfekt inne I grunnlaget her, og veldig usikker for høyt om topp for andre gang nå. Det en hest som jeg synes vi skal absolutt ha på bongen. Her også et klipp av Mesfaksen, hvor den galopperer på startsiden og taper mye den også. Da vil jeg snakke om autostart. Her ser vi Erik Høytom midt I heaven. Han galopperer etter hvert der, og får ikke hesten ned I trav igjen. Jo en veldig usikker krabat, Nesvaksen. Nå kjenner Høytom testen en gang fra tidligere forrige start, og det kan hende at Høytom drar fordeler for kanskje han har noen justeringer å komme med. Han kjenner hesten bedre. Jeg tror at får ikke noe bedre kusk på Nesvaksen I hvert fall til å holde hesten I trav, og det kan faktisk være snakk om en vinner. Jeg rekker jo faktisk fram på streken her etter å ha tatt mye på galopp sist, så det en soleklar strek på bongen. En Gryttingnerten kom ut etter pause. Vanskelig å vite hvordan hesten nå. 3 med Hercules ble fjerde på Ferjestad sist. Slått av Åsa Oline, da som vi kjenner litt til I dette grunnlaget. Gikk så der. 4 Myrull galopperte på oppløpet siste stokket I programmet, men den galopperte I hvert fall var voldsomt ut av det travmessig, så skuffa litt sist den også. Så det 7 Kaptein som egentlig gikk et bra løp sist, var ute da mot nummer 8 Min Kuling, og disse gikk bra begge to. Vallegrim var likt I mål, og Vallegrim den hadde ikke fått startet I dette løpet. Og så har du 9 Haffel Kuling, 10 Haffelstorm som Gravdal sender ut her, og ingen av dem vel egentlig sjanseløse. Det ble 7. sist Haffelstorm etter å ha galoppert inn I siste sving sist, avsluttet ganske bra, 9 havfølkuling, også brukbar. Så det et åpent løp, jeg bruker alle, men kanskje de 2 første på 2 Nesvaksen og 5 Faksblesen. Ok, da får du ta dine egne valg derfra I ditt spill, men Espen lanserer dette som et løp med et såkalt tepp.
oppe, hvor han taper alle sammen og håper naturligvis spillemessig på en smell. Ruskelig blesa ser vi på i avdeling nummer 3. Og hesten vant sist i et løp som også 7 vikingblesa var ute i. Espen, og ruskelig blesa blir ganske tungt betrodd av spillerne her. Får over halvparten av kryssene på seg, sånn det står nå da. Ja, nå det tidlig nå, så vi får se hvordan det står til slutt. Men 10 ruskelig blesa er en hest som jeg også setter først, og er en grei favoritt. Var ute sist mot vikingblesa, som du sier. Her ser vi dem utgangen i siste svingen. Da galopperer vikingblesa. Han vinner veldig kontrollert her, hopp, tett og holder greit unna. Sier jo det trener Kjell Vidar Bråten at hesten er kanskje bedre bakfra. Og det blir jo et løp bakfra når hesten står i spor 10. Allikevel 7 vikingblesa. Jeg har det løpet på Sørlandet der, hvor den kommer voldsomt tilbake til gallop 24. mars. Det var en strong prestasjon. Synes at den skal regne seg sammen nummer 3, Veslejerva, som er en Leangen-gjest som er i veldig fin form. Først og fremst disse 3 her, kanskje, men du har også nummer 12, Tangensaga, som er en 4-åring i utvikling. Og så har du andre hester her som jeg har litt mindre tro på. 4 Ranohilda kommer fra Bergen, en helt OK hest. Da har de 8 Torevinna som står der ute da, og er... Ja, står jo vanskelig til. 9 Komnesmål, da. Det er nok en sprinter, men Dalen kommer opp i sulken her nå. 11 Myklejenta Karin er også en som kan tas med på bred gardering. Voldsom uggen i travet, men vant jo sist da, og gjorde det bra. Men først og fremst hestene 3, 7, 10 og kanskje nummer 12 også, Tangensaga, selv om den står vanskelig til. Yes, nesten 10 ganger penger sist da på Myklejenta Karin, som du nevner den 4. avdelingen så. Og vi kan nevne favoritten slik det står nå først, og det er Michael Mama, men det sprer seg litt grann i spillet her, og du skal trekke fram et objekt, gjest nummer 1 i Circle Line Day, og Magne Olsen som trener og husk. Ja, spennende å se nummer 3 Michael Mama da, som kom ut etter pause i sin årsdebut. Her nå, og så er det med en Circle Line Day som står veldig spennende til, synes jeg. Og det er en soleklart tetkandidat. Jeg tror hesten kommer til å ta teten. Her har vi løpet sitt. Vi ser Magne Olsen. Han angriper. Det er Synjo Dansøs som ligger foran, så huker han hjul etter hvert når han galopperer der. Og det er nesten at det holder på å skje en ordentlig variant der. Men det går heldigvis bra. Som det utrolig nok ofte gjør. Ja, det er heldigvis for det. Men her er det snakk om tett. Jeg tror ingen klarer å hente en lengde på Circle Line Day. Og den vant jo fra tett øverste av den fjerde siste her og slo Call Me Superb da. Og hadde jo, som du så ut, i hvert fall holdt ålreit følge inn med Syndio Dansø, som har tjent 238.000. Nå sto jo den på tillegg, men det ble jo et løp hvor Circle Line Day havna litt innvendig og kom ut i ryggen på Synjo Dansøs da, og holdt egentlig ganske bra følge med den før denne julehekten vi så på oppløpet. Så jeg mener dette er et objekt i et åpent løp. Det er et åpent løp der jo. Trimmar Kullmamma, årsdebuterer. Du har 6 sirkusvab, en håpløs usikker da, men det er en hest som er god når den ikke galopperer. 9 Fotoshoot OS, den gjorde det bra sist. De var ute i samløp da, med både nummer 10 Demerara og Elvi Isitolle T. 2 May Win All var også ute i det løpet. Men sånn som det står til her, hvordan sporene har delt ut, en Circle Line Day. Ok, fremme ved avdeling nummer 5, og dette er et løp forbeholdt i stallansatte Espen Noen. Har kanskje lett seg fram en banker her. Er det sånn for deg også? Ja, det er det. Det er det. Selv om jeg er litt, ikke helt sånn dønnsikker, i og med at jeg synes at 4 Mietor ga seg litt sist, men nå ble det jo et ganske så tungt løp. Da gikk jo fram i dødens når det var 700 meter igjen. Det var et voldsomt tåke og tull og tøys også sist. Det er Sprettolien som er god, og han kjørte offensivt av Tøytomt og tok teten. Løste ikke noe spesielt fra start sist i Mietor, og jeg vet ikke om han ikke fikk sleppt den til, eller om han ville kjøre litt forsiktig fra start, eller hva han ville, men han tok i hvert fall ikke med noe tetkamp, og vi har sett Mietor bare spunnet til tett på auto tidligere, så tror det blir et mer offensivt opplegg nå. Adrian Solberg Akselsen, dyktig sjåfør og en kusk som vi kommer til å høre mye til i årene fremover. Vi har hørt mye til den allerede. Så utenfra forutsetninger og alt tatt i betraktning, så er nummer 4 Mietor et 12-punkt. Yes, banker er lansert i avdeling nummer
5, den sjette avdelingen så, og en alternativ banker for deg I form av nummer 10, Bossum Faxen, som vant etter pause sist. Espen, hva synes du om innsatsen da? Ja, den var jo veldig bra. Nå så vi ikke så mye, det var jo tåke da, så vi så det sånn skrått bakfra litt, ja. Men Bossum Faxen var god, rett og slett ordentlig god, rett I tet, og I et... Ja, et uggen trav. Den kakler og går, men det går fort. Og spennende å se da, hvordan dette løpet her har gjort utslag på formen. Kom ut etter veldig lang pause sist. Spor 10, det snakk om sprint. Det blir en alternativ banker for meg. Jeg ikke helt sikker på at det går, I og med at hesten står der den står, og med en solkongen blant annet, nærmest tetegaranti. Der så liker jeg også nummer 7 briljant, som tappte da for nummer 2 før landsodien for noen starter siden. Nå tror jeg ikke Kjordal får noe tett, og du kan nok kjenne at det blir sånn at Sagolen han skal sitte I tett. Det uttaler han i statskrik at han skal, den rask ut. Men Kjordal han gir ikke ved dørene, så her blir det tempo, og det gynner jo nummer 10 Bossum Faxen, som jeg tror har en god mulighet til å ta det til slutt. Ok, da går vi til... Siste løpet I V76-spillet, finalen, og Alloway GT hesten som I hvert fall nå flest spillere har trua på, men her skal du klinke til med en sjansebanker og et andre valg I spillet, nemlig Darby Destinio. Hvorfor det? Jo, fordi at jeg tror 4 Darby Destinio bedre, rett og slett. Står jo Darby Destinio utenfor nummer 2 Alloway GT. Det nummer 3 Support Kine som bare kommer til å smelle til tett her. Da. Den jo lynrask ut. Spennende også med årstoppet til nummer 6 Robin GT. Her fra innsatsen til Darby Destinio sist. Det var spor 12, men det hadde ikke noe å si, for Magne Olsen har bare kjørt seg rett I tett runden igjen, og vant veldig, veldig enkelt. Dette var et gaveløp til de grader da, for Darby Destinio, som I Derby-finalen I fjor regelrett kjørte fra Alloway GT som fikk et innvendig løp, mens Darby Destinio lå I andre spor og angrep via tredje spor og var vel 20 foran Alloway GT I mål, som også en bra hest, der og gæren. Det en fin traver Alloway GT, men jeg har mest tro på nummer 4 Darby Destinio, og sånn som prosentene står I hvert fall nå, så synes jeg det høyinteressant, og det blir en sjansebanker for min del I et fint løp. Det også nummer 10 Double Spin som bra. 6 Robin GT som jeg var inne om, den har jo blitt 4 år nå, og spennende å se hvordan den står seg til disse eldre konkurrentene. Får helt sikkert et snilt løp første gangen ut Robin GT. 4 Darby Destinio, det blir et holdepunkt på en sjansebanker på en flat bong. Mm. Topp opplegg. Da har vi fått litt pekepinne fra deg, og så vil vi ta det derfra. Husk at det spillestopp 19.00 hvis du skal være med I V76-spillet, og husk også på at det jackpot, så det en ekstra morsom onsdag. Lykke til!